tilbake til min YouTube-kanal. I dag er det tid for en dørkranse. Jeg har forskjellige materialer som jeg skal bruke til årets dørkranse. Først og fremst er vanlig gran. Og så det er kristtorn. Og det er sypress. Bogsbo. Klatrebeinved emerald. Og litt furu. Alle disse materialene, det er vintergrønne. Og de fleste jeg plukte dem fra hagen. Men hvis du har ikke hage, så bare ta en tur i skogen. Du finner masse gode materialer som du kan bruke til en dørkranse. Den som vi trenger til en dørkranse, det er en ferdiglagd bunn, eller du kan lage selv. I fjor jeg lastet ut en video når jeg forklarte hvordan du kan lage en bunn til dørkranse. I året jeg går med en ferdig kjøpt kransebunn, og det er laget av halm. Vi trenger litt tråd, helst grønn, og en hagesaks. Og hansker. Før du begynner, la merke til at bunnen av kransen, en side er flat, og den andre er litt runde. Så den flatsiden skal henge på døren, slik at det blir litt finere kransen. Og så tar jeg tråden. Og så fester jeg veldig godt. Og så enden av tråden stikker jeg ned i halmkransen. Når du tar opp materialer, så passer du på at du tar det like mengde materialer, slik at kransen blir jevn og fint. Så tar jeg litt fra hvert materiale. Setter jeg opp på kransen og går jeg rundt med tråden. Og så vi skal jobbe stramt med tanken at disse materialene vil tørke seg. Og når de tørker seg, så de kan enkelt falle av fra kransen. Og så dekker vi sidene også av kransen, slik at det blir finere. Så jeg lagt litt materialer her på toppen, nå det tid for å dekke sidene også. Og slik fortsetter jeg helt rundt.
Så her vi til enden av kransen. Og så for å være fint, klipper jeg av alle disse greiene som stikker ut. Og prøver jeg å løfte litt disse, denne gran som jeg startet med. Og så tar jeg lite materiale, ikke så stor mengde, og så klipper jeg den veldig kort. Så stikker jeg under den gran når jeg begynte. Så jeg passer på at tråden går under disse greiene som jeg startet med. Årets dørkranse. Du kan pynte med kongler, med kuller. Jeg skal gå kun med en sløyfe i året. Så her det årets dørkranse. Ferdig. Masse lykke til deg med å lage ditt eget dørkranse i året. Tusen takk at du så på denne videoen, og ses i neste video.